Tusen takk for at jeg fikk lov å komme hit. Først jeg har lyst til å begynne med. Det andre kanskje bare å... Skal vi se om den her funker da. Noen triks på den. Takk, takk. Det andre var litt sånn når jeg ble kontaktet her og spurt om å komme med et bidrag, så måtte jeg inn og se, for jeg kjente ikke til konferansen, så jeg måtte inn og se hva det var for noe. For jeg er ganske praktisk orientert av meg, sånn at... Jeg vil gjerne ikke komme hit og gjøre noe i 45 minutter som ingen her har noe bruk for i det hele tatt. Men jeg fikk jo ganske kjapt inntrykk av at det kom til å bli et veldig svært spekter av både folk som møtte opp, hva de gjør på, hvordan ende av holdt på å si, hjelpeapparatet man er, om man er i den mottagende ende eller den givende ende. Så det gjør vel at jeg har tenkt å gjøre her nå, det er sannsynligvis ganske så generelt. Og så håper jeg at det kanskje da vil være noe inni her som kanskje noen og enhver her kan se noe relevans i, både i jobben og kanskje også personlig. Skal vi se? Nei. Vi får ta den manuelt. Inntil videre. Kort. Det ble vel egentlig sagt noe om det. Men jeg er også min fot innenfor rehabilitering. Jeg er partiet på Hysnes Helsefort. Sankt Olavs. Der min jobb har vært og er... å jobbe med implementering og gjennomføring og opptrening av et felles faglig ståsted på tvers av mange profesjoner og på tvers av også ulike funksjoner ute på Hysnes. Det er kanskje ikke alle som kjenner til Hysnes heller, men det er altså et tilbake til arbeidsorientert rehabiliteringssenter som nettopp blir veldig grundig forsket på, som ble nevnt og etterlyst her i sted. Så der vil vi få noen klare og kanskje spennende svar, og har fått noen underveis av. Ellers så driver jeg litt på privaten sammen med noen kolleger, der jeg nettopp driver også innenfor psykisk helsevern blant annet, og med implementering av felles faglige ståsted i tverrfaglige settinger, gjerne i døgninstitusjoner. For dem som har vært inne i sånne settinger, så kjenner de kanskje til det med at det kan være vanskelig å dra i samme retning når man er mange og flere profesjoner. Eller ingen som har opplevd noe vanskelig med det. Nei. Så det jeg skal presentere i dag er ikke den biten av det, men den modellen da, som vi... begynne å få brukbart implementert nettopp som et felles faglig grunnlag på Hysnes. Ja, jeg tror jeg må gå manuelt inn her. Dette er litt sånn todelt, både for meg selv. En slags påminnelse til meg selv om hvorfor jeg er her i dag. Dette er mine to døtre. Ja, jeg er her, og jeg får til og med penger for å være her. Og så noe med at det er ikke det som er viktigst for meg. Så det som er viktigst for meg gjenspeiles mye i det bildet her. For det her minner meg på at de her to
vil kunne ende opp enten i systemet der de trenger hjelp til rehabilitering, eller de på ulike andre sett vil garantert møte og har allerede møtt vanskelige ting i livet. Og det får også med til å kjappere komme i kontakt med hvorfor jeg her, for det handler veldig mye om å kunne prøve å bidra for folk som oss. Så det liksom første klu om den her modellen. Den handler ikke om dem, den handler om oss. Ja. Jeg har masse slides, sikkert alt for mange. Så kan hende det blir litt sånn act on speed innimellom her. Håper ikke. Er det litt sånn det jeg håper at det kanskje er mulig å sitte igjen med etter 45 kjappe minutter? Og kanskje den fungerer? Ja, her har vi den. Der er på en måte den modellen jeg skal snakke om, som kalles for ACT. Og sagt på engelsk og perfekt trøndersk, så høres det helt likt ut. ACT. Ja. Så den måtte jeg ha med her i Trøndelag. Veldig godt fornøyd med den. Det er en grunn til også å gjøre en liten sånn morsom greie ut av det, og det jeg har med at på engelsk så betyr act noe. Det betyr blant annet det å handle. Og det her er en modell som til syvende og sist handler om å handle i livet vårt på sett som litt sånn resonerer dypt sett med ting som gir mening for oss. Uavhengig av historikk og hvordan verden er laget akkurat nå rundt oss. For det kan være vanskelig å finne rom til å handle der som gir mening og kjennes vitalt ut. Veldig kjapt sånn flash, bare for å tease dere litt. Dette er litt sånn ACT-modellen oppsummert. Kjem tilbake til den. Det ACT handler om å prøve å utvikle hos oss. Om det er i enden som hjelper eller som den som tar imot hjelp. Så handler det om å prøve å utvikle det noe som har blitt kalt for psykologisk fleksibilitet. Og det, psykologisk fleksibilitet er kort fortalt summen av det her som vi kommer til å komme inn på. Veldig sånn kjapt. Det kommer ikke til å gå noe sånn teoretisk inn i modellen noe særlig. Ikke sånn djupt i hvert fall. Og heller ikke inn i forskningen. Så det her er kanskje nærmest vi kommer. Jeg har ikke tenkt å gå gjennom hvert punkt engang. Men hvis du er interessert i på en måte å grave litt inn hva er det her, liksom det vitenskapelige grunnlaget og så videre, så går det an å notere seg den nettsiden der. Der finner du masse ressurser fritt tilgjengelig. ACT. Som løst og fort fortalt, så er det en sånn veldig, på et sett, vittfavnende modell. Fordi at den er ikke basert med utgangspunkt i en diagnose eller en problematikk eller et problem. Modellen er basert på en teori om hvordan vi mennesker fungerer, punktum. Og da blir det svært. Så kanskje det er litt grandiost prosjekt. Jeg synes det er ganske kult. Fordi at det gir noen input og noen vinklinger som jeg opplever er nyttig og kanskje litt annerledes enn det vi vant til i helsevesenet. ACT er kort fortalt basert på to ting. Det ene er adferdsprinsipp. Psykologiske prinsipp som vi har på en måte forsket fram gjennom kanskje snart 100 år. Og det andre er nyere forskning omkring hvordan vi mennesker fungerer, hvordan språket vårt, tankene våre, følelsene våre fungerer.
det liksom du skal dykke ned I ekt så det I teorier rundt hvordan språket vårt, følelsene våre fungerer for oss. Det vil si at ergo, sant? Ergo, der det finnes et menneske som har noenlunde språklige evner, så vil ACT sannsynligvis, håper vi, være relevant. Det grunnen til at det favner bredt. For vi finner ikke så veldig mange tilfeller der det, ikke, der det mennesker med på en måte helt uten språklig evne. Det finnes det også. Der vil ACT ikke være det du bør tilby. Ok. Det et sånt bakteppe her for å skjønne ACT. Hvorfor, hva skal vi med det her? Enda en ny modell og bla bla bla. Det et bakteppe som kanskje kan illustrere det litt. Og det på en måte et dilemma eller et paradoks I verden, vår verden, den vestlige verden og I Norge. Der vi på ene siden har sånne faktum, at vi skårer høyest på å være mest velstående, lykkeligst, der vi alltid topp 3, 4, 5 også, Danmark også. Og samtidig som vi har på en måte I utgangspunktet har alt som skal til og mer til, så har vi sånne ting. Det et dilemma. Hvordan forklare det? Vi vel omtrent det landet I verden med høyest sykefravær, som jeg har skjønt det. Og så vi det landet I verden der det blir rapportert at vi har størst velstand, vi lykkeligst. Noen som aner at det et eller annet som skurrer her. Det vel sånn på en måte forskning som bygger opp under at det et eller annet som ikke helt stemmer. Hvis du ser på antallet voksne, jeg har ikke tatt med barn og eldre engang, det på en måte voksne. Antallet som I løpet av livet får en diagnostiserbar psykisk lidelse. Så det temmelig høyt. Og hvis du legger til sånne ting som det her, vanskelige arbeidsforhold, brutte nære forhold, tap av mennesker du elsker, vanskelig forhold til barna, naturlige overganger I livet, langvarig sykdom og skade, også sånne ting som objektifisering og dehumanisering, diskriminering og hat. Kan dere begynne å ane hvor mye smerte, lidelse, vanskeligheter det faktisk ligger I det å bevege seg rundt på den kloden her og I Vesten, I Norge det velstående landet Norge så det kanskje det mest ekstreme eksempelet suicidalitet god forskning varierer litt det her god forskning tilsier 10% vil på et eller annet tidspunkt forsøke å ta livet sitt. Ytterligere 20 vil streve seriøst over lang tid med tanker om å virkelig ønske å ta livet sitt. Ytterligere 20% vil streve med tanker, men uten kanskje en spesifikk plan. Med andre ord, halvparten av oss. Og det noe som vi vanligvis tror I, oppfatter og til og med leser I fag, på en måte, fagmiljø og faglitteratur, og blir fortalt og belært at det her jo noe sykelig. Ok, det halvparten av oss syk bare på det her området, kanskje det mest ekstreme området. Så dette blir utrolig vanskelig å forklare dersom Vi går ut ifra at det her skal være abnormalt.
Så kan det nå på en måte i den her vanlige kulturen, den kulturelle agendaen, som den på en måte den standardagendaen vi har levd i og lever i nå, kan det nå der som skurre? Her vårt øverste helseorgan sin definisjon på helse. Hvor mange i den salen her, opp med hånda, defineres innenfor her? Det ikke bare et fravær av mulige skavanker og plager, men det et fullt og helt velvære. Da har du helse. God helse. Det ikke ei hånd her. Sant? Dette vårt øverste helseorgan. Og hva fører den her kulturelle holdningen og kulturelle, på en måte den kulturen her til? Hvordan på en måte driver vi da behandling og helsehjelp? Jo, i ytterste konsekvens, eller ikke kanskje, kanskje ikke dette så ekstremt, så det sånne ting som det her da, at du tar antidepressiva fordi at det på en måte har tornet seg litt opp i oppvaskkommen. Det har hjulpet å ta en SSRI. Og for å gjennomføre Birken, så burde du i hvert fall ta noe smertestillende. Da får du gjennomføre Birken. Yes! Er det noe som skurrer her? Kan det her være på en måte en indikator og en del av kanskje selve problemet? Og det er ikke bare legemiddelindustrien. Det like ille innenfor på en måte mitt fag, psykologien. Se på titlene her. Alt handler om å få bort ekle, vanskelige følelser og få inn happy, flotte, sånn følelse du får etter to pils. Det er sånn du skal ha hele tiden. Så det noe i den agendaen her som kanskje skurrer? Så til tross for overveldende bevis imot, så driver vi å kategorisere, konseptualisere på en måte ting som forskjellig. Han forskjellig, hun forskjellig. Det sykt. Det abnormalt. Det må fikses, repareres, endres. Hva om det en stor del av problemet? Ikke bare kulturen vår, men hva om den kulturen også skapt og finnes oppe i hvert vårt lille hode? Gjennom vårt tankeapparat. For hva det vi fort tenker mange av oss hvis vi opplever et eller annet som vondt? Sånn kan ikke ha det. Den skjelvingen jeg føler her nå ved å stå her og prate men foran dere, det kan ikke ha. Så jeg burde egentlig ha ringt og sagt at jeg var syk. Det har jeg gjort. Det har jeg gjort før. Det har jeg gjort før. Sant? De fleste vil kjenne seg igjen i lignende situasjoner, eller enda mer ekstreme situasjoner. Fordi at jeg likte ikke det som er på innsida her, og det noe feil med det, jeg skal ikke føle meg sånn. Hva om, litt sånn, kan høres litt utfordrende ut, men hva om ingenting trengs å endres på? Smak på den. Dette er ikke bare noe jeg finner på. Her to sitat. Jeg skal ikke gå igjennom dem, men det fra de to som stod bak hver sin respektive versjon av denne svære boka med alle de psykiske lidelsene i. Og de sier at det prosjektet egentlig bare tull. Vi har ikke funnet en døyt. Målsetningen var å finne biologiske spor, blant annet. Vi har ikke funnet noe som helst. Altså ikke én biologisk markør for én psykisk lidelse. Jeg sier ikke at det ikke finnes. Jeg bare undrer meg, det noe i agendaen her som kanskje skurrer? Så er det en svensk forfatter og historiker som jeg synes har satt det her maks bra på kartet med sitatet her. Tidligere den gang smerten var uunngåelig, da tolererte man den. Når smerten har blitt mulig å unngå på alle mulige vis. Du kan stikke ut i resepsjonen her, jeg er sikker på at du kan få kjøpt et parasett eller få det gratis. Da har plutselig smerten blitt uutholdelig.
når det mulig å unngå. Så litt inn i den konteksten her är det act kommer in. Hva om ingenting trengs å endres? Av det vi har trodd trengs å endres. Det et par sitat fra hovedutvikleren, flere, men det hovedutvikleren av ACT, som litt sånn summerer opp på et sett det jeg har gått igjennom. Og det her litt sånn essensen i livsfilosofien ACT, for å kalle det det. Det er like mye liv i et øyeblikk med smerte som det er et øyeblikk med to pils på puben lykke. Hvis du tenker etter, så har du sånne øyeblikk fra livet ditt, der du har følt smerte, om det er sorg eller fysisk smerte eller hva det er, og du har samtidig vært en del av noe som har vært veldig meningsfullt for deg. Om det er en fødsel, eller om det er å stille opp for noen som det var egentlig veldig vanskelig for deg å stille opp for, eller hva det er. Det er like mye liv der. Som i, åh, endelig ro. I ACT så er man, det er ikke at man er ikke opptatt av diagnoser, men man er ikke opptatt av, i hvert fall ikke ICD og DSM, og den type diagnoser som vi har jobbet etter i helsevesenet i mange år. Rett og slett for de er av veldig liten nytte i forhold til formålet til ACT, som handler om å prøve å berike og få til mer meningsfulle, vitale liv. Så hva er, liksom, ja, men hva er det ACT er for, og hvem er det for? Jo, det kan jeg fortelle. Hvis dere tar høyre arm, to fingre, så legger dere den over hånda sånn. Det du kjenner der, det er diagnosen. Det er diagnosen. Den amerikansk tidligere, han er død nå, godt begravd, forfatter og humorist, som har egentlig uttrykt, synes jeg, veldig godt, liksom meningen med ACT. Hva er det man i ACT går etter da, hvis det ikke er å på en måte redusere vondt da, og ikke er det å fikse diagnoser? Nei, man går etter det her. Jeg ser litt på klokka en vis. Lite dyp, dykk. Sånn metaforisk dykk ned i ACT-teori. ACT er basert på en teori om hvordan språk, kognisjon og følelser i stor grad og atferd fungerer. Hvordan sammenhengen der er. Og særlig det med å kikke på at denne arten her på jorda er den desidert mest avanserte og kanskje den eneste symbolbrukeren. Altså vi bruker ord for andre ting. Og så skjønner folk gjennom at i lager lyder her som kommer ut høytaleren, så plutselig så skjer det ting inni dere som gir mening. Det er det ingen andre organismer på planeten som gjør så komplekst som vi gjør. Og det er gullgruve, og så har det en kjempe bakside. Baksiden er litt som prøvd å belyse gjennom denne tegningen. Vi står ofte fast i sånne verbale fengsel. Dette er ting som surrer inn i hodet vårt, og du kunne lagt det ulike følelser, til og med kroppslige sensasjoner. Skulle gjerne ha gjort det og det og det. Skulle gjerne ha gjort mer og mer. Skulle gjerne ha vært mer og mer sånn, men jeg er ikke bra nok. Jeg er for usikkert. Jeg burde gjøre noe annet. Nei, men jeg må bort hit. Jeg har angst. Jeg har smerte.
så jeg kan ikke gå bort hit. Det her, hører dere hva dette når jeg sier det? Det symbol. Det bare lyder. Okay? Så får jeg bikkje da, som vil ha sett på han karen her. Så vil ha sett sånn ut. Det her det vi strever med. Det kjennes ikke sånn ut. Og det det som baksiden av den fantastiske hjernen vår. At måten den fungerer på, så blir det som om den verden inni her den verden her ute. Ja, men jeg kan ikke det, for at jeg har angst. Så spør bikkja, hva vi prater om? Og det her forsket på, både gjennom ACT-forskning og den teorien og forskningsprogrammet som ligger under den, og masse annen forskning. Og vi ser at den her evnen, den kommer tidlig. Den ikke medfødt, det tillært, takket være selvfølgelig genene våre også. Men det kommer gjennom det her samfunnet som et snakkesamfunn, og det kommer tidlig. Sånn at allerede i 2-3 års alder, i hvert fall så to her, de var da 6 og 8, de er allerede fanget i det her nettverket. De har blitt verbal. Og du kjenner ikke ut. I hvert fall ikke helt og fullt. Ikke på samme måte som bikkja. Så spørsmålet blir da kanskje, hvis du ikke kommer ut, og det her på en måte kanskje beste løsningen er ikke å fikse det her, tenke annerledes eller tenke bedre. Hva kan løsningen være da? Hva om vi er nødt til å lære oss å bruke det verktøyet, språket, på et mer nyttig vis? Altså, vi har fått utdelt en hammer som er steika nyttig, for å bruke et bra begrep. Og så er problemet at vi bruker den på alt. Sant? Vi bruker den for eksempel når den dukker opp og sier du kan ikke gå opp her og holde foredraget, Trym. Du har jo så mye nerver og tenk om det går gærent. Hvis jeg bruker det verktøyet der og da, hadde jeg stått her nå da? Nei. Så jeg står her nå som et resultat av at jeg har valgt å ikke bruke det verktøyet akkurat i denne anledningen her. Jeg brukte et litt annet verktøy. Det verktøyet handler om å spørre meg selv, hva er det jeg egentlig vil? Hva er det jeg vil at livet mitt skal handle om? Som ja, også er å bruke språket, det er ikke det. Men jeg tar ikke det første som dukker opp som en sannhet. Og det er mye ACT går ut på å komme i kontakt med og øve på å erfare hvordan livet kan være når vi slutter å ta tankene våre bokstavelig. Nå kan vi ha et litt løsere forhold til dem. Når vi ser at vi har en hammer, men vi trenger ikke bruke den hele tiden. Vi har andre verktøy også. Men ofte så ser vi ikke det, for vi har fått den hammeren, og det er poker som nytt er. Ok. Et kart her igjen. Jeg tror det skal gå greit, men det blir ACT on speed. Jeg skal prøve å gå gjennom litt sånn modellen i praksis, som illustrert, som handler om å gå fra de helt naturlige menneskelige prosessene. Ikke sant? Dere er inne i det nettverket her, dere, ikke sant? Dere er blitt verbal. Det er helt naturlig, og det er det som også gjør at vi sitter fast i livet vårt ofte. Så det handler om å på en måte finne måter å håndtere det verktøyet på, som gjør at vi går fra å sitte fast til å bli mer frigjort. Så at vi kan velge selv hvor vi skal gå hen, sånn metaforisk. Metaforisk. Sånn at dette vil kunne gjelde, selv om du
nærmest eller bokstavlig ligger lenka fast i seng, så slutter ikke det her å fungere, vet du. Så også der har du et valg, kanskje. Hvis dere ikke har lest en bok som jeg skrev av en som heter Viktor Frankl, så bør dere lese den. Den heter, jeg vet ikke helt den norske titelen, men engelsk heter Man's Search for Meaning. Det handler om tida hans når han var i jeg tror det var Auschwitz, og jøde. Og hele boka handler nettopp om at han på et tidspunkt til og med valgte å bli der når han kunne ha rømt. Fordi at han hadde folk å hjelpe der. Han var lege. Så det her er ganske sånn eksistensielt av seg på et sett. Ok. Jeg lovte dere en formel for lidelse, livløshet og tomhet. Her er den. Vi kan begynne hvor vi vil. Vi kan begynne her. En bit av det er å ikke være i kontakt med det som faktisk er her og nå. Sant? Hvis de type bare hadde vært i kontakt med det som foregår opp i hodet mitt innimellom her nå, om at de er så nervøse og faen, kanskje det her går dårlig og så videre. Hvis de bare hadde vært der, så hadde de ikke kunne vært og fått med at dere sitter fremdeles her. Det er et ok tegn. Uansett så kan jeg fortsette å prøve å gjøre mitt beste. Det er det som er til stede her og nå. Med det som er på innsida her til stede her og nå. Hvis vi bruker store deler av tida og energien vår på å unnvike ubehagelige, vanskelige tanker og følelser, inkludert kroppslige følelser, så er det en svær, det er nesten en sikker vinner for det her. Viser masse forskning. Så er det en biten som jeg hintet litt til når vi blir hektet opp i tankene våre. Og så beveger vi oss metaforisk dit når egentlig vi ønsker å bevege oss hit i livet. Så er det en svær en som handler om hvordan vi ser på oss selv. Skjønt, det apparatet her, det har en formening om alt. Jeg er helt sikker på at det har levert masse formeninger om meg underveis her nå. Og så er jeg sikker på at det apparatet her driver å servere formeninger om det selv. Hvem du er, og hvem du ikke er, og hva du ikke kan, og hva du kan. Og hvis vi på en måte hekter oss opp i bare én versjon av den, så er det også ganske sånn giftig for oss. Så det å være fleksibel og bevisst kunne med vilje innta ulike perspektiv, også på seg selv. Sant? Jeg er ikke bare trum, jeg er ikke bare nervøs. Jeg er også en som står og prater til dere, blant annet. Så har du mer atferdsmessig det ytre, som du vil kunne se. Så her er vi inne på atferdsterapien nærmest. Der har du inaktivitet eller impulsivitet. Eller noen store mønster av unngåelse. Hvis livet ditt er basert på en måte en stor prosent av unngåelse, hvis det er drivkraften, gratulerer. Dette kommer til å bli resultatet hvis det ikke allerede er det. Det er en god oppskrift for utbrenthet. Og det samme med denne som er linket til handlingene. Nemlig hvis vi ikke er i kontakt med og bevisst og lar det få motivere oss, det som virkelig betyr noe for oss. Og hvis du ikke er helt klar over det, så ligger det sannsynligvis tilgjengelig, men vi må bruke tid på det, og vi må bevisst hente det fram daglig. Hvem er det jeg ønsker å være i denne verden? Jeg har ett liv. Hvis jeg da ikke har en religion som tilsier at jeg har mange liv. Så vidt jeg vet, så har vi ett liv. Dette kalles for psykologisk rigiditet og en formel for lidelse.
Så har du en formel for frigjøring som jeg også har lovt dere, og det ser ut som en greie faktisk å levere den. Ja. Og det blir litt sånn andre siden av denne diamanten. Og det som viktig her er å sette trykk på at det her er en dag-til-dag-formel. Det er ikke når du kan gå på kurs i 3 uker, så kan du legge det tilbake resten av livet, og så har du det. Lykke til. For apparatet her er med, og det har ikke blitt noe snillere enn det var før. Så det her er en dag-til-dag. Det er nærmest noen livsfilosofi. Men det er helt konkretisert, og det finnes masse metodikker og øvelser helt konkret som du kan trene på og bruke. Så det er øve på å være i kontakt med det som faktisk er rundt det og inni det, her og nå. Ikke det den her seg er der, men det som er der, det sansene dine opplever. Det å øve på å legge mindre vekt på det organet oppi her, i hvert fall det spytter ut hele tiden. Kan heller bruke den delen av det organet som på en måte du føler du er mer i stand til å velge. For eksempel dine verdier. Jeg kan ikke velge å ikke bli nervøs når jeg står her. Ikke sjans. Men jeg kan velge å fortsette å stå her. Selv om jeg hadde skjelva så galt at jeg hadde dotter så kunne jeg valgt å bli her. Og det jeg øver på er å innta en vennlig innstilling til fortellingene om deg selv. Du er ikke god nok. Dette her kan ikke du. Kan du være litt både vennlig, det høres kanskje rart ut, men vennlig innstilt i form av du blir ikke kvitt, dette er også ditt. Men kan du på en måte behandle det mer som en sånn familiemedlem litt ute som du, den der onkelen eller tante der, men det er tross alt en del av familien du er nødt til å forholde deg til. Ja, han dukker opp på hvert jækla selskap. Og du kan velge hvordan du oppfører det, selv om du ikke liker den. Samme kan du gjøre med tankene og følelsene dine. Kan du øve på å legge merke til om du er passiv, mens du egentlig innerst inne kunne tenkt å ha vært der ute og gjort ting. Der ute kan være til og med det å sitte og tenke. Hvis du innerst inne brenner for å være en filosof, men så driver du og gjør andre ting. Legg merke til det. Eller impulsivitet. Du driver bare hopper på og gjør ting, og så, dette kjennes ikke rett ut. Og kan du øve på å returnere, ta deg selv tilbake igjen. Ok, det var det jeg brydde meg om, ja. For du kommer aldri til å gå her hele tiden. Du dett bort hit hele tiden. Så det viktigste er å øve på den returen her. Og linka til den, det å bli øve på aktivt, bevisst hver dag, kanskje flere ganger om dagen, hente fram, reflektere over hvem er de jeg ønsker å være, hvordan er de jeg ønsker å være i denne verden her, hvem er viktig for meg, hva er viktig for meg, og hvordan kan jeg bygge mønster, nærmest noen som du skal sådde i en hage, hvordan kan jeg liksom så noe som kan spire, hvordan vil det se ut helt konkret? Hvis de drar til Stjørdal og held et foredrag, kan det være en ting som jeg kan putte og så? Kan jeg dra hjem til familien min og være til stede for dem i stedet for å sitte på mobilen? Kan det være en ting jeg kan gjøre? Summen av det her, hvis du på en måte engasjerer det i de her, så kaller man det for psykologisk fleksibilitet. Og det er linket til nesten all verdens positive utfall i forskning. Linket til, altså ikke som at det her er sannheten, men det er mye som tyder på at det her har noe viktig for seg. Og det er veldig annerledes enn den kulturelle agendaen de presenterte i sted. Skjønt? Hvor er liksom fjerning av vondta og sånn her? Hvor er diagnostikken
etiske vurderingene her. Det ikke her. Det vil kunne passes inn der, men det ikke utgangspunktet. Jeg tror jeg faktisk I 3 minutter forut for tiden min. Da har vi eventuelt 3 minutter ett eller to lynkjappe spørsmål og svar. Her der dere skal gå videre, hvis dere synes det var interessant. Det noen som har et spørsmål? Noen ville innsigelser som dere skal rope ut? Så gjør det nå. Ok. Takk for meg. Tusen takk. Det her var kjempespennende, synes jeg. Det sånn oversett til trøndersk, så det en eller annen som har sagt noe om at livet et herlig bask. Og det synes jeg var feka litt opp I høyet her. Det handler litt om det kan være tøft å leve, men det, hvis det gir oss verdi, så det bra. Du skal selvsagt også få med deg litt til magen. Takk, takk. Veldig god ost fra Inderøya. Hjertelig takk. Ja, tusen takk. Da det sånn at det en pause, men før det blir pause så må jeg komme litt praktisk informasjon igjen da. For nå skal, blir det pause frem til 16:45, og da skal dere I parallellsesjoner. Parallellsesjon A blir I denne sal. Parallellsesjon B blir oppe I Hell Amfi 3, da må dere ut I gangen. Nesten til resepsjon, opp trappa eller I heisen oppe I andre etasje, og så det skilta. Så skal jeg I en sånn glassgang, det dere skjønner det når dere kommer så langt. Og så det en middag I kveld, som jeg sa, den da klokka 19:07. Og da møtes vi til en sånn aperitif ute I foieren, kaller jeg det da, ute her, og så skal, har vi et trivelig festlokale. Men før dere går nå, så var det snakk om her med koordinerende enhet og tydelighet og synlighet. Og så da tenkte jeg det var greit å bare minne, altså vi har fått en ny leder for regional koordinerende enhet. Og hun sitter I salen I dag, så jeg tenkte at det var greit at dere fikk se ansiktet hennes. Synnøve, jeg håper du I salen nå. Dere har ikke kommet frem på her bare I full fart, så de ser det. For det et skifte, og det litt greit at dere vet at I regionen så har vi har en regional koordinerende enhet som har vært medspiller I forhold til denne arrangementet og rehabiliteringsuka. Så nå ser, sånn ser det Synnøve ut. Så nå forberedt meg på det. Ja. Jeg rakk ikke. Ok, da blir det en kvarters pause, og da det tilbake, samme reglene gjelder om å være tilbake I rett tid.